Hei og velkommen til en ny episode her på Fotballskills-kanalen. Jeg heter Anders Solum, og I dag så jeg hjemme I leiligheten min I Oslo. Grunnen til det jo at det regner noe helt vanvittig. Jeg vet ikke om dere kan se det på kamera her, men... Det regner I hvert fall alt for mye til at jeg gidder å ut og spille fotball I dag. Litt regn, det greit, men så mye som det her, da... Da tror jeg kameraet mitt hadde gått I stykker ganske fort. Så heldigvis så har jeg en avtale med et treningssenter. Så jeg tenker at jeg stikker dit, og så koser jeg meg med litt triksetrening. Yes, da har jeg kommet meg inn på treningssenteret. Her har jeg trent utrolig mange timer, spesielt på vinteren, men også på sommeren når det dårlig vær. Akkurat på den plassen her så har jeg faktisk satt en verdensrekord. Det et sånt triks som man gjør jorda rundt på en måte bak på hælen. Det litt vanskelig å forklare, så jeg tenker at jeg skal vise deg verdensrekorden her, og så kan du telle og se hvor mange jeg gjør. Og hvis du klarer å telle riktig, jeg tviler egentlig på at du klarer det, for det ganske vanskelig å telle de triksene her. Uansett, hvis du klarer å telle det, så skriver du I kommentarfeltet hvor mange du tror det var. Are you listening? Damn. Det trikset her har du helt sikkert sett meg gjøre før, men til dere som ikke har sett det trikset her, det veldig kult, og var kanskje et av de triksene som gjorde at jeg vant VM. Så jeg bare setter kamera her, og så skal jeg justere det litt ned sånn. Jeg tipper det ganske bra, og så skal jeg prøve å trikse der. Så da får du følge godt med. Ja, også I freestyle, der setter vi oss ikke bare ned, vi gjør det på den måten her. Sitter vi nede og trikser. Jeg kan gjøre et par triks da. Så låser jeg den der. Det så kult triks. Vi skal avslutte på en litt kult måte da. Yes, spinner ballen på såla. Oi. Så bedre til å spinne ballen på såla enn å spinne på fingeren. Jeg klarer det også, men det bare så vidt. Vi prøver litt til da. Vi prøver et triks. Så. Det litt vanskelig å filme det her med selfie, men... Jeg vet ikke hvor mye som kommer, men uansett. Spinne på såla, veldig kult triks. Jeg skal vise dere et triks til. Ja, jeg tror jeg må sette... Stativet helt her nede. Oi. Ble litt lavt, men hei hei. Jeg har lite stativ med I dag, men det gjør egentlig ikke noe, for det kult også å filme litt herfra. Så jeg skal gjøre et triks til, som gjorde at jeg vant VM. Det trikset her veldig vanskelig. Kanskje et av de vanskeligste triksene I verden. Så du får følge godt med. Ja, jeg har klart det bedre, men det spiller ingen rolle. Det altså, skal vi se, her var det bra lys. Det altså trippel jorda rundt. Jeg var faktisk nummer 2 I verden til å gjøre det trikset. Men den historien der, den kan jeg ta I en annen episode. Ja, noe annet jeg liker å gjøre på trening, det altså prøve på nye ting. Fordi når jeg på show og trikser foran publikum, så det jo greit å gjøre det man veldig god på, så at man ikke misser. Mens når jeg her på treningssenteret, så prøver jeg ofte på litt sånn vanskelige ting som jeg kanskje misser på mye, eller at jeg har sett noen andre gjøre det, så vil jeg prøve å lære det samme for eksempel. Så nå tenkte jeg også prøve noe som
har prøvd det før, altså, men jeg ikke så veldig god på det. Jeg skal bruke... Skal vi se da. Jeg skal bruke et hoppetau, og så skal jeg se om jeg klarer å trikse mens jeg hopper tau. Tror du jeg får til det? Vi prøver. Så da må vi finne ny plass til kamera. Kanskje vi kan sette det her. Vi ser da. Ok, da har vi ball pluss hoppetau, så får vi se om det her går bra. Litt knute på tråden her i starten, men jeg fikk det ganske bra. Så hvis du har noen forslag til andre ting jeg kan prøve å trikse med, enten noe jeg skal gjøre samtidig som jeg trikser eller noe annet, så skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg teste det ut. Dobbel, det får bli neste gang. Det henger noen sånne... som jeg treffer med tauet, og så er taket. Ja, det var en litt annen fotballskillsvideo i dag. Hvis du har forslag til ting jeg skal gjøre på kanalen, så må du skrive det i kommentarfeltet. Og husk også å kommentere hvor mange jeg klarte på verdensrekorden. Mange som fortsatt spør om giveaways om de kan få en trikseball. Og der har jeg ett tips til dere. Gå på den episoden som heter... lei av falske giveaways, for hvis den videoen får 200 likes, da er jeg lovet å gi bort en trikseball til. Og da trekker jeg blant de som har kommentert på den videoen. Ikke den her, men på den videoen. Så da må du kommentere her, og så må du kommentere på den andre videoen, hvis du skal være med i den konkurransen. Og så vil jeg takke alle som følger kanalen. Hvis du ser på de videoene her og ikke abonnerer, gjerne abonner på kanalen, det er veldig hyggelig. Det er mange som skriver at de synes det er rart at jeg ikke har flere abonnenter. Men det jeg kan si da er at jeg har holdt på med den kanalen her i 2-3 måneder, sånn cirka. Så den eldste videoen min, den er bare, jeg tror den er 3 måneder nå. Så jeg har ikke holdt på så lenge. Men det viktigste er at du ser på episodene, at du kommenterer hva som er bra, hva du ikke liker å se, og så videre. Og så kan du se et par videoer ved siden av hodet mitt der. Og abonnentknappen, den setter vi her oppe. Takk for at du så på, og så ses vi neste gang.